President, jeg tror de fleste i salen her er enige at den formen for ulveforvaltning som det forslaget her legger opp til, ikke er spesielt livlaget. Det er ikke i Stortinget vi skal gjøre fellingsvedtak på enkeltflokker. Stortinget vedtar rammene, men skal ikke drive den løpende forvaltningen av bestanden gjennom året. Men det tror jeg egentlig at forslagsstiller også er enig i. For det er samtidig vanskelig ikke å ha en viss forståelse for at denne saken kommer. For president, vi kommer ikke utenom det faktum at vi har en ulveforvaltning i Norge som simpelthen ikke fungerer. Rovviltdebatten, og spesielt i tilfelle ulv, har alltid vært konfliktfull. Men jeg tør likevel å påstå at det ulveforliket som et bredt flertall i Stortinget kom frem til i 2016, i hvert fall nærmet seg noe som også et flertall i de områdene som er mest berørt av ulv, kunne leve med. Vi var i ferd med å få noe som faktisk kunne få konfliktnivået ned. Det er jo også derfor det er så fortvilet at vi nå er i en situasjon for femte sesong på rad, der ulvebestanden ligger langt over bestandsmålet. Rovviltnemndene gjør sine vedtak om kvote for lisensfelling i tråd med de føringene som Stortinget har gitt, før de så overprøves av regjeringen. Resultatet av dette er jo at rovviltforvaltningen der ute nå har en tillit som er tilnærmet lik null. Og slik kan det ikke fortsette, og det er regjeringens ansvar. Ulv i Norge er en del av en sør-skandinavisk ulvestamme. Det er en svært så levedyktig bestand på i underkant av 400 individer. Hvordan Norge vil forvalte vår delbestand av den er helt og holdent opp til oss. Så må vi selvfølgelig ha lover for hvordan det skal gjøres, og vi må selvfølgelig sørge for tilstrekkelig hjemmelsgrunnlag til å gjøre de fellingstillatelsene som gis. Og derfor så er dette forslaget her problematisk. Det er viktig at vi nå avklarer hjemmelsgrunnlaget, men jeg kommer ikke utenom å si, president, at jeg dessverre sitter med en følelse av at når det gjelder å komme ned på det bestandsmålet som Stortinget har bestemt, så er også politisk vilje i Klima- og miljødepartementet et betydelig problem.